Nordstrand. Hei, hei. Hei, nå har jeg fått sjekket opp litt nærmere. Nå tenkte du bare også så si sånn hvordan saksgangen Ja. Når du klager på et vedtak vi har satt, ja. Så det vi som forbereder den klagen og legger den fram for ankeklage. Ja. Og vi fikk medhold der første runde. Da anker du den, ikke sant? Ja. Da det ankeklage som skal klargjøre saken på trygderetten. Ja. Saken ble sendt første gang fra, eller fra oss den 23. I februar. Ja. Nå vi sender alle saksdokumentene på nytt og rekommandert i dag. Sånn at den kommer ned, vi har kontakt med de, den skal prioriteres. Sånn at den kommer for trygderetten, da går den foran de andre i køen. Akkurat. Hva vil det si? Det snakk om da uker eller måneder? Det vet jeg ikke. Jeg vil tro det blir da uker. Ja. Jeg vet ikke hva som normtiden deres på behandlingen, men i hvert fall den går foran nå, da, sånn at den blir tatt umiddelbart. Så det tar vel litt tid å forberede den, men jeg tør ikke si hvor lang tid. Ja, for den 20. eller 21. januar så sendte jeg jo denne til Tom Pettersen som skulle til Trygderetten. Og han sendte den ut, sa du 23. februar? 23. februar, første runde, ja. Hvorfor tok det så lang tid da, holdt jeg på å si? Du, det klarer jeg ikke å gi deg noe svar på. Det tok de 4 ukene. Ja. Men hvordan det med Trygderetten? Har jeg gått borti den før? Er det bare som i klage- og ankenemnda i Kristiansand at jeg bare får et vedtak derfra, eller må jeg møte opp personen i retten? Hva skjer? Nei, jeg vil tro at jeg har ganske mye å skjønne, for jeg ikke helt inne i alle rutinene våre. Mm-hmm. Sånn at jeg vil tro at det du vil få tilsendt et vedtak, jeg tror ikke du må møte. Ikke det, så man kan ikke gå inn der med advokat eller noen ting og ha et nøyt høringsmøte? Jeg tror ikke det sånn. Jeg tror det blir sendt Trygderetten, og så kommer det til en uttalelse derfra. Ja. Ja. Så, men i Anne Elisabeth Stangeland har vi vært i kontakt med på klageanke. Det hun som har klart å arkivere den? Det vet jeg ikke. Et litt øyeblikk skal bare... Anne Elisabeth Stangeland. Ja. Så hvis du skal ta kontakt med dem, så kan du ringe til henne. Har du nummeret? Hæ? Har du nummeret? Nei, beklager. Nei. Klage og anke Kristiansand. 23.2.09, sendt fra Tom Pettersen. Ja. Og arkivert på klage og anke. Ja. Sånn at nå vil de få det rekommendert... Ja. Ja. Greit, jeg må bare tenke på om det var noe jeg skulle spørre om. Ja, hva var titlen på Elisabeth Stangeland? Det vet jeg ikke. Så du sa avdelingssjef eller etter da? Avdelingslederen og ja. Hva Ja. Og det er mange avdelinger der, eller kan jeg bare spørre etter henne? Det vet jeg ikke. Nei. Greit, takk for informasjonen. Mm-hmm. Ja. Hei, hei.